Hei, jeg heter Sebastian. Og jeg heter Iver. Og vi har vært turkompiser i mange år. Vi elsker jakt, fiske, friluftsliv, og vi deler våre opplevelser på Instagram-kontoen Iver og Sepp. Vi synes at flere burde få muligheten til å oppleve gleden med jakt og fiske, og her skal vi lære deg litt mer om hvordan du kan komme i gang. Mennesket har høstet av naturen i alle tider. Vilt og fisk har alltid utgjort en viktig del av kostet vårt, men den kunne både være slitsomt og farlig å skaffe seg mat. Ja, i Norge i dag så er det mye lettere. Det er bare å stikke den butikken, dra kortet. Når du kjøper mat så er den jo ofte ferdig pakket og produsert. Ja. Og noen ganger kommer den til og med langveis fra, så du må få den sendt hit. Ja, det er derfor mange vil ha kortere, sunn og bærekraftig mat da, av dyr som har fått lov til å leve fritt. Og det er derfor i Norge har så utrolig god forvaltning av naturen. Her har du regler for hvor mye du kan jakte, hvor mye du kan fiske. Og hele tiden så passer vi på at vi bare tar av naturens overskudd. Ja. Og sist men ikke minst så er jakt og fiske kultur og tradisjon. Det er sosialt, du kan nyte roen og oppleve dyrene i sitt naturlige miljø. Ja, jakt og fiske det gir både kunnskap, men også flotte naturopplevelser. Det er derfor jeg tror mange driver med akkurat jakt og fiske. Og hvis du har lyst til å vite mer eller melde deg på kurs, så kan du sjekke den linken her.